Tida går sakte på Søgarden. Slik har livet her vært i hundrevis av år. Kjærleik til jorda og garden er den rike arven som brødrene Olav og Ragnar fikk med seg. Jeg er nå siste mohikaneren som baler med slik pusleri. Vi skal ta små hesteskit ut òg. Fullt det òg. 76 år gamle Olav har bodd på gården hele livet sitt, sammen med den 3 år yngre broren Ragnar. For de to ungkarene fra Masfjorden i Nordhordland er dagen fylt med arbeid, fra morgen til kveld. Og det meste blir fremleis gjort med handemakt. Hele livet har brødrene levd av gårdsdrifta. De har aldri vært gift, og de har ingen arvinger etter seg. Tradisjoner og kunnskap brødrene har fra sine forfedre, går mot en usikker framtid. Jeg kjøpte den i 75. Jeg har 5000 kroner for den. Han slo ikke tå et øre. Jeg har kjøpt den over 2,5 år. Jeg har ikke vært seile på den. Det er en traktor på gården, men den har Olav aldri kjørt. Nei, en traktor den kan du ikke snakke med. Den får du ikke svar på. Nei, men en øyk den kan stå og han humrer til deg. Han. Når øyken har tillit til deg og kjenner deg, så humrer han til deg. Ja. Fjordhesten Tulla dreg på åra hun også. Men 34 år gammel er hun fremleis med i det tunge gardsarbeidet. Hele livet har de jobba sammen, og da blir banda sterke. Å kjøre vatn, å kjøre ved, å kjøre tømmer over heia. Jeg kjører den så jeg kjører vill, jeg kjører jentom i heia. Folk som kan bruke øyk og er forsiktig, så kan du kjøre temmelig store stokker på 4 og 5 meter. Men du må bruke hvitåk. Ja. Du må ha hvitåk med øyk. Ikke ødelegge øyken. Våren er på vei, og is og snø er i ferd med å smelte. På vattnet ligger isen fremleis. Men er den sterk nok til å bære Ragnar over til eiendommen på Holmen? Det er 5 tommer. Olav eier hovedgården. Men det gamle gardsbruket på Holmen, som ligger like ved Søgarden, er en del av Ragnars arv. Det er 30 år siden sist det bodde folk her. Oh.
Garen har flere tusen mål med utmark, og det er store avstander mellom de 12 bygningene som er spredd utover eiendommen. Store deler av vinteren går med til vedlikehold av bygningene. Det er ingenting. Dette her er plukkende råte. Nei, når jeg spanderer noe, så spanderer jeg skikkelig kledning. Nå gjør jeg. Så jeg står i stund. Og så gikk det også. Ja, vet du for langt, så råte skjer det tåret. Jeg rå med den pulsen, så er for lang, varmer den, så er for kort. Før i tida var det vanlig å slå graset i utmarka og lagre det i høyløer. Selv om Olav og Ragnar ikke lenger slår graset her, synes det fremleis det er viktig å ta vare på den gamle høyløa. Skal vi ete noe først? Jeg er sulten. Og hva andre er det, vet ikke jeg. Hun er noe kvart i tolv. Ja, så et noe først. Så sitter vi på bordet her, på her og et på. Ta bordet ditt på. Ragnar har vært plaget med astma de siste årene, og må derfor stå over det tyngste arbeidet på gården. Men for Olav og Tulla er ikke arbeidsdagen over. Den tyngste og bratteste delen gjenstår. De fleste ville nok brukt helikopter. Målet er høyløa innerst i dalen. Folk ser dette her, så tror de at det her er folk fra steinalderen. Da. Ikke kommer lenger her som bor her inne. Du, Knossegurri mi. Nå er det jeg og du og vi to. Vi seilte i en trisko. Og triskoen kvelva og medfar i elva. Da går, fram. Det her er så jævlig steinene. Stien opp mot høyløa er gjengrodd, og det er fare for at hesten kan sette seg fast i den blaute marka. Olav er usikker på om han og Tulla vil klare turen. Lago. Fram. Her er bløtt der. Det har vært så jævla tungt. Jeg er redd at det har vært så tungt før nå. Oppi her nå. Jeg vil før gammel slite å komme ifra deg på sjelavis henne. Eller hun går til endes. Jeg er redd hun går til endes bakover for meg. Merre er ikke unge, det er ikke unge øykegård heller. Olav innser at det blir for tungt for den gamle hesten, og velger å snu. Får jeg opp at mer i da? Han er redd for å miste Tulla. Jeg misser ikke Merre, vil ikke misse Merre på torskekapp da, enda kan jeg misse den. Jeg kan fare fort, og Merre kan fare fort herifra. Jeg er forberedt på det. Ta det rola, mor. Det blir ikke ingenting, det er til å ta det rola. Det er ingenting som haster på nå. Thank you.
Vinterens hvite pledd har skjult mye arbeid på garden. Haustflaumen i fjor drog med seg tonnevis med stein og spredte det utover marka. Flaumen gjorde også store skader på dreneringsgrøftene i marka. Med gravemaskin ville denne jobben tatt en formiddag. Olav har brukt over en måned. For hånd har Olav gravd opp hele grøfta og vasket hver en stein. Nå begynner jeg arbeidet med å legge det tilbake i grøfta, på samme måte som bestefaren gjorde det. For to generasjoner siden. Nå må vi stå og ete. Jeg er pika, det er sulten, jeg. Skriver bladet Veien og Vi. Statistikken viser at det er MC-førerne mellom 25 og 70 år som er mest utsatt for ulykker. Det var siste nytt i studio Siri Løken. Da skal jeg komme med et værvarsel som gjelder frem til i morgen midnatt. Det er meldt om skyet vær, litt regn av og til, men ellers stort sett opphold. Så vet du det. Vi skal tilbake til 1979, i hvert fall i 4 minutter. Jazz Orkester The Crusaders, de oppdaget en ung kvinne ved navn Randy Crawford. Her er resultatet. Den gamle sauesaksa ble lagt bort for noen år siden. Den moderne klippemaskinen gjør jobben både enklere for brødrene og mer skånsom for sauen. Men det er også andre små liv i fjøsen som trenger brødrenes omsorg i denne tida. Hvordan med deg da? Begge to, for vi gikk og sutra etter du da. Det er gode fantunga. Fantunga til mamma. Jeg må bære brillene, så gjør vi det. Ja. En del av vårarbeidet har blitt utsatt på grunn av mye regn den siste tida. Olav er redd for at de tunge hovene til tulla skal gjøre stor skade på den blaute enga. Dette her er truer som bruker for bønnen. Da. Vi har slitt ut mange par, så vi lager nye. Tre fann vi nå selv også, og dette her lager til. Bruker jeg på føttene for mer, da. På alle fire føttene. Ta Olav, holde.
Ut litt opp, oppi, så nå kan du stige ned. Dette var hardere. Hva er det nå? Etter at gjødselen er spredd på marka, må den knuses med harven for å løse seg opp. Her til gards har det alltid blitt brukt hest til dette arbeidet for å skåne jorda. I rolig tempo og med velkjent klang kjærtegner harven jorda nok en gang. Før sauene kan slippes på beite for sommeren, må lamma merkes. Alle får den pålagde plastmerkinga i øret. Men Olav og Ragnar har nå mest tru på gamlemåten likevel. Oppe på det høye fjell, der hvor hengebjørka står, der ble seg i min luren kveld, det var kun 17 år. Nå er jeg gammel og lever kun på minnet, fra ei svunne ungdomstid så alder til meg igjen. Ja, slik er kjærlighetens lykke, sol går aldri ned. Ja, jeg får kjøre ned sol i hjertet skrått og prøve. Vent til det faller den veien. Ungdommens dager er kanskje over for Olav, men kjærligheten lever hver eneste dag. Kjærligheten til jorda, dyra og garen. Tusa. På vei opp mot fjellet med sauene blir det tungt for Ragnar. Astmaen blir verre. Tusa mi. Ragnar kom seg til fjells, men selv om han er sliten, er det verdt strevet.
fårekona som lærte meg å slipe. For hun kunne slipe jo hun. Og mamma kunne slipe også. Og mamma var flink å slå med langhår. Med hest og sau til fjells er det tid for slåtten. Ja. Selv om den vesle garen på Holmen ikke er i bruk, tar brødrene seg fremleis tid til å slå graset. Gjengroing er et stort problem mange steder, og på denne måten er Olav og Ragnar med på å holde kulturlandskapet i hevd. Det lunefulle været på Vestlandet betyr mye for arbeidet i slotten. En regnfull sommer gjør hesjinga tung, og det tar lengre tid før en kan hente inn høyet. Enkelte regnfulle år råtner høyet på hesjen. Men årets avling har vært god, og mesteparten av graset er nå kommet i hus. Det er klart for at dyra kan komme hjem igjen fra fjellet. Tulla går 3 måneder på fjellbeite hver sommer. Men nå er høsten på frammarsj, med en ny kulde i lufta. Det er på tide å hente Tulla hjem. Her er det å holde meg. Og her er det da. Jaha. Sånn. Nå slapper nervene og alt av, og øyrene og alt seg. Da slapper hun alt. Det er i marsja du bruker noe, hun står slik og slapper av. Og du leser på og et og slapper helt av. Ja. Årstidene vil aldri slutte å avløse hverandre. Og i en tidløs ro går livet videre, slik det alltid har gjort i Søgarden. Tradisjoner og kunnskap nedarver gjennom generasjoner kan gå tapt med Ragnar og Olav. Men kjærleiken til jorda og garden vil kanskje likevel leve videre etter deg.